Velkommen tilbake til Replay! Yay! Jeg er Daniel, med meg har jeg Aracho eller Håvard. Yeah. Hjertelig velkommen. Velkommen. How vi har blant annet det her å se på. Vi har nå over lengre tid egentlig pratet veldig mye om Uncharted, og det stopper ikke der. Fordi snart så kommer nemlig Uncharted 4 ut med en sinnssykt rå flerspillermodus. Tror vi. Det er ikke kommet noen gameplay av flerspillermodusen enda. Det finnes ikke noen gameplay. Nei. Men forrige uke så hadde Sony en pressekonferanse på Paris Games Week, hvor vi da blant annet fikk se litt av trailer på hva man kan forvente seg. Og der er det blant annet litt overnaturlige evner, litt mulighet til å tilkalle hjelpere, litt kule medic packs, en sniper som jeg er veldig glad i. Var det noe du likte spesielt godt med traileren? Hele traileren er jo selvfølgelig skripta og CGI, men man fikk liksom følelsen av at ok, det er sånn det kom til å se ut fordi alt var in-engine, og det går i 1080p 60, tror vi. Og forhåpentligvis blir det også 60 fps på selve spillet. Vi får vente og se. Men poenget er at det her ser veldig kaotisk ut. Det ser veldig kjapt ut. Det ser ut som det går en skikkelig fast pace. I alle Uncharted-spillene har det hele tiden vært litt fokus på litt sånn overnaturlige ting. Så på slutten av traileren så fikk vi også se blant annet en journalisten fikk en power-up som gjorde at hun kunne bevege seg veldig, veldig kjapt. Og Nathan tilkalte en slags gigantisk totempell. Og den tror jeg kommer til å bruke ganske mye, fordi jeg er veldig glad i sånne forskjellige ting som på en måte kan gjøre at jeg bare kan stå stille og ikke gjøre en dritt. Jeg synes at allting så superkult ut, helt frem til han kastet den gigantiske totempellen og så bare heio! Men du trenger sikkert ikke bruke det heller. Og forhåpentligvis så kommer det game modes hvor du ikke trenger å bruke det og kanskje ikke finnes. I år så ble jeg faktisk Gran Turismo myndig. Fordi i år så er det 18 år siden første spillet ble lansert til PlayStation. Det er ikke et barn lenger. Neste år så kommer det et splitter nytt Gran Turismo-spill. Og hva det heter og hvilket nummer det har, det vet vi ikke. Men det blir ikke 7, som vi har fått med oss. For nå har Sony annonsert det splitter nye Gran Turismo-spillet. De sier det vil komme neste år i 2016 etter en beta-test. Og blant annet har de uttalt at det vil være bedre lyd, bedre fysikk og bedre grafikk ved at de utnytter den nye PlayStation 4. Ja. Men, vil det virkelig være det? Kommer vi ikke til å se folk som klager på lyden og fysikkmotoren i kommentarfeltet? Vi liker det ikke! Lag noe nytt! Internet. Det er bra nok! Velkommen! Forza 6 er mye bedre! Ja, ikke sant. Quotes! Neida. Det kommer til å komme, uansett hva. Det kommer. Men det er veldig spennende at det her blir PlayStation 4 sin debut i Gran Turismo-serien. Og det som også er litt kult med den nye Gran Turismo nå, som de har lansert, eller litt spesielt da, er at de kjører nå på en veldig hardt på en online-del, og de er veldig interessert i å komme seg inn i e-sport-markedet, tror vi. Ja. Hvor de da lanserer en Nations Cup, hvor man på en måte konkurrerer online for sin nasjon, så vil vi jo da kjøre for Norge når vi skal. Og en Manufacturer Cup, hvor du blant annet kjører for det bilmerket du selv liker. Ja. Så det er vel kult. Så det er jo selvfølgelig enda ikke kommet noe lanseringsdato på det, men som sagt så blir det en gang i løpet av 2016. Ja. Husker dere, i 2012 så var det nemlig en tech-demo som het Kara som kom ut, eller Quantic Dream som kom ut. Det var ikke bare en tech-demo. Det var bare en tech-demo, men det er ikke bare en tech-demo nå lenger. Fordi alle lurte på hva som egentlig skjedde videre. Hva som kom til å skje med en jente som vi så i traileren, som ble veldig sånn emosjonell og veldig virkelighetstro. Trodde hun var ekte? Trodde hun var ekte, eller de ville få deg til å tro at hun var ekte. Så var hun ikke det? Nei, hun var bare en cyborg. Men hun er nå blitt ekte i et helt nytt kommende spill som heter Detroit av Quantic Dream. Spillutvikleren og sammen med fansene, de tenkte, ok, hva er det som virkelig kommer til å skje videre med Kara? Kommer hun til å finne ut av hva som er utenfor dørene, eller kommer hun til å bli låst inne der hun er? Og nå får vi virkelig se at hun kommer seg ut i verden, og vi oppdager da hva som skjer rundt på sånn. Så endelig kommer det, og vi gleder oss. Jeg fikk frysninger over hele ryggen. Jeg ser han sitter her med gåsehud. Det er ikke kommet noen lanseringsdato enda. Det eneste som har kommet er denne fantastiske annonseringstraileren, som jeg håper er in-game graphics, men det er jo ikke det. Det er aldri det. Nei. Nei. Jeg håper jo selvfølgelig at det er in-engine, men det er jo selvfølgelig ikke det. Det er jo computer-generated imagery. Det er aldri in-engine. Ikke på hvert fall på annonseringstraileren. Nei. Så vi får se hvordan spillutviklingen kommer til å foregå. For det tør de ikke. Nei, altså, du har Killzone prøvde jo å lage annonseringstrailere som ble likens gameplay etter hvert. Det ble ganske nært, men close enough. Ja, det ble ganske close enough. Det er ikke helt der, liksom. Nei.
Så det en animasjonsfilm. Ja, så vi får se hvordan Detroit kommer til å bli. Så vanlig Daniel ikke skeptisk i deltatt. Jeg derimot litt skeptisk. Så må vi se hvordan det går. Ja, vi får se hvordan det går. Hvordan tror du hadde overlevd ut i Vildmarka, over? Jeg hadde lekt min bror Bjørnen og bare... For det nettopp det jeg skal gjøre når Wild kommer ut. Ja. I løpet av en eller annen gang. Det har vært så mye lanseringer på Paris Games Week, og spesielt vi jo PlayStation-fanatikere begge to. Mm. Så vi dekker det som PlayStation kommer med. Så derfor er vi interessert i å fortelle om Wild. Det ser... Nå sier vi egentlig det om alle spillene, at det ser bra ut. Det ser veldig bra ut. Men alt ser egentlig bra ut når vi ikke har gameplay. Ja, nei, men altså, tingen at den annonseringstraileren som kom, man ser tydelig at det her in-engine. Daniel har fått et nytt favorittord, det nemlig in-engine. In-engine vil si at de bruker spillmotoren til å presentere spillet på. Og det som så kult da med Wild, slik det ser ut akkurat nå, at du kan kontrollere akkurat hvilke vesener du vil, gå fra akkurat hvilket vesen du vil til det andre vesenet. Som dere ser i den traileren som går over her nå, liksom det at fra å være kanin til å gå til å bli ravn, til å gå tilbake til å bli deg selv, til å kontrollere en bjørn, til å være ja. Akkurat hva du vil, så du kan løse alle problemene i spillet på akkurat den måten du vil, og jeg synes det så fantastisk. Du kan videreføre evnene fra den ene til den andre i tillegg, så du trenger ikke bytte tilbake til deg selv før du går videre. I tillegg så er det veldig kult at du kan faktisk møte på guder og lære nye evner, at du ikke på en måte kan alt ja. Med en gang. At du begynner liksom fra scratch da, og lærer deg etter hvert å utvikle sjamanen din og utvikle karakteren din. Det ryktes også for øvrig at Wild får en Bloodborne-lignende multiplayer. Og det er veldig kult. Så vi gleder oss veldig. Jeg gleder meg spesielt mye. Jeg skal sitte og game det, hvis det faktisk er bra, skal jeg sitte og game det hele uka. Dama mi har lyst på deg å spille det her, for å si det mildt. The Wild, det kommer ut en gang i fremtiden, neste år kanskje. Forhåpentligvis. Forhåpentligvis neste år. Ja, ikke fastsatt noe slippdato. Nei, det er ikke det. Men det kommer ut forhåpentligvis neste år, eller året etter her. Det ser ut til å være et veldig stort, ambisiøst prosjekt. For det sømløst. Ja. Du utvikles da av Wild Sheep Studio, som litt gøy. Og det heter Wild Sheep. Jeg håper det server der, så jeg kan kontrollere dem. Ja, helt til slutt i programmet så vil jeg bare nevne to fantastiske spill som kommer ut veldig, veldig snart. Vi har blant annet Outlast 2, som skal bygge videre på skrekk og gru og få personer til å lide ifølge Red Barrel Studio. Og No Man's Sky. Det har endelig fått lanseringsdato. Det har vært offisielt under utvikling siden E3 2014. Og nå skal vi endelig til sommeren neste år i juni få lov til å spille det. Det slipper på markedet, det blir så mye å utforske. Og Daniel og jeg, vi skal spille det. Ja. Så husk å følge med på kanalene våre i juni 2016. Tusen hjertelig takk for denne ukens program. Vi håper dere har koset dere med en ny episode, en ny fersk episode av Replay. Husk å dele den med venner og kjente og familiemedlemmer. Og husk å like den og dele den og fortelle alt du vil og subscribe på gamer-kanalen. Ha det! Ha det!